poteten er allsidig, men visste du at den kan bli til den? For poteten er en viktig ingrediens for at akevitten kan serveres under julemiddagen. Bli med inn da vel! Kan du vise meg hvordan den blir til den? Ja. Så det er her det skjer? Det er her det skjer. Inni her så blir forandringer fra potetsprit til akevitt. Så når jeg produserer, så er det å fylle sprit, vatten, krydder inn i den beholderen her nå. Prosessen i destilleriet starter med å sette på varme. Via en dampgenerator blir den varme på 112-115 grader, som varmer opp alle væsker. Når måleren kommer over 78 grader, vil spriten begynne å fordampe. Spriten blir så renset, og til slutt nedkjølt, før den kommer ut som ferdig produkt. Men det er ikke her poteten blir lagret. Det er her bra. Det er potetsprit fra Hof på Gjøvik. Det blir til akevitt. Etter at juleakevitten er laget, holdes den lagret i ett år i løa til strømgjæret. Slik får han akkurat den smaken han ønsker. Neste steg i prosessen er å få akevitten tappet på flaske. Her er jo en vakuumpumpe som dreier akevitten fra tanken her nå. Slik at det den kommer inn i den filterbeholderen først, før at det går videre i slangene. Og sånn som den er innstillt, så stopper akevitten på disse her flaskene. Det er jo halvliter flaske, så den stopper når det er blitt nøyaktig en halvliter i flaskene. Så skal korka settes på. Etiketten festes. Og flaska pyntes. Så er akevitten klar. Slik kan det altså gjøres. Potet kan bli til akevitt.